you hit the right timing, you hit the right timing, we hit the right timing. I got an opportunity in March where somebody from Coldplay, his team reached out to me. So I told Kyrre, I said, listen, we gotta do this. Ja, det var ganske vilt, husker jeg. Jeg trodde ikke helt på det egentlig, helt i begynnelsen. Tenkte jeg der, altså det var litt vilt at, at de skulle vite hvem jeg var, det hadde ikke jeg trodd. He loves Coldplay, they love him, and we gotta do this. Ja, det var sånn, nå har du på en måte sjansen for å lage en remix for Coldplay. Nå må jeg overprestere, nå må jeg lage en sinnssykt bra remix. Jeg husker, jeg, altså det noen remixer som, jeg, som bare, jeg lager det, og så er jeg veldig fornøyd. Og så bare, så synes jeg det bra. Men denne her, husker jeg, lagde remixen, så var jeg veldig fornøyd, men tenkte bare sånn, du må liksom, jeg måtte se om det var mulig å gjøre noe bedre, da. Så husker jeg, her ser du, jeg har 20 forskjellige versjoner, da. Jeg tenkte egentlig bare at, jeg må bare prøve meg frem, og så se hvor egentlig låten tar meg. For hvis du på en måte bestemmer deg for noe før du begynner på en låt, så blir du kanskje veldig låst i et spor, og så hvis det ikke funker, så bare sånn blir du, så bare stopper det helt opp. Så jeg husker denne låten her, så den var litt annerledes enn alle de andre sangene jeg remixet også. Jeg tror det var midt på natten, og da var det veldig sånn, var veldig så stille, jeg var veldig sånn, jeg hadde lyst til å lage en litt sånn drømmende låt, akkurat sånn, så jeg var, hva skal jeg se. Jeg husker liksom, jeg satt liksom en sen kveld da, helt alene på rommet, og bare lekte med forskjellige lyder og melodier. Og da var det absolutt, for det humøret mitt var veldig sånn avslappet og veldig sånn... Det var veldig deilig å sitte der, for å sitte for meg selv og være helt stille. Så det påvirker absolutt... humøret mitt påvirker absolutt sangene. Så husker liksom, når jeg fant på den melodien, så merkte jeg bare nå... Der sitter han liksom, da merkte jeg at det var den melodien jeg skulle gå for. We do the remix, he gets it done in a month. This is the first time he's ever had a deadline. He gets it done... Jeg var veldig fornøyd med den remixen jeg lagde der. You know, I'm dealing with a situation where my artist, like I told you, I gotta make him happy. He's asking, when is it coming out? And actually, the record label came back to me saying, we're not sure this is gonna come out. And I'm like, whoa. I'm definitely not gonna go back to my artist and tell him that. There's no way. Because he wouldn't be happy. Remember I told you happiness is important. So I think of other clever ways to go around it. So at the time, Pete Tong, who was, you know, I was becoming friends with, now he's one of my closer friends, but I was still becoming close with, I reached out to him. His label was involved with the remix, and I said, listen, I gotta get this remix out. I gotta get this out there. Like, I can't go back to my client and tell him it's not happening. And I came up with an idea with him. I said, you should do a premiere of this song, a worldwide debut of this song. And I guarantee you, Coldplay and their team are gonna see how crazy this is. They're gonna see how special this moment is, and they're gonna want it. So basically, he does it. P-Tong, BBC Radio 1. Kicking off the Wonderments then, here's a world exclusive. Brand new Kygo remix. Here's his new version of Midnight from Coldplay. So I go back to Kyrre. I tell him, I say, listen, good news. Here's the date, June 8th, coming out. Det var ganske stort. Og det fikk jeg god tilbakemelding fra både manageren deres og Coldplay selv, så det var jo... And everyone sort of started being like, well, did you hear about this kid Kygo? He's working with Coldplay and Diplo and all these people. And everybody was like, wow, okay, there's something special going on here. It's the Weekend Throwdown with Jagger. Welcome to the Weekend Throwdown. Kygo's with us. Hi, Kygo. Hey, man. Filmen ni må minne om. Kygo! Is it your first time at Puko Pop? Yeah. Here in Miami with Kygo. Kygo and Person Games. Hey guys, I'm Kygo, and I'm feeling really good at Coachella. Hey guys,